Det er jo sånn da, vet du, at det er også ungkarer på bygdene på Sunnmøre som har litt vansker med å få sin dame. Fiskerne, er det helt vanlig at de bygger sitt eget hus? Ja. For jeg er jo her oppe og fisker spas bra. Det går greit. Ja. Og så var det en sånn ungkar da som hadde bygd seg et nytt flott hus, vet du. Satt han på stova og nytt huset, men også noe blad og litt skummel karakter som lå på bordet, ikke sant? Ja, litt sånn dristig greier. Og så bing bong, der kjent tantene togene inn. Jeg ser på huset ditt, Leif. Og så ble han så forstørret, vet du, at han for og viste deg rundt. Inn på badet, på soverommet, på kjøkkenet, og de sette seg ned på stovbordet til kaffe. Og sier hun ene til, ja, Leif, det er noe bra dette her, men det er noe som mangler. En kone til dømes. Ja, sa han Leif. Så har jeg fått en del brosjyre her. Som sier, skal han ha brosjyre? Det hjelper sikkert.